Bruk av studentresponssystemer i undervisningen har flere fordeler. For det første så synes studentene det er lærerikt å måtte besvare spørsmål i timen hvor de må bruke sin nye kunnskap. Og det er også veldig verdifullt for foreleser fordi man får et innblikk i hvordan hele klassen svarer på et spørsmål. På den måten så får man kartlagt klassekunnskapen innenfor det man stiller et spørsmål om. Som foreleser så har man flere muligheter når det gjelder bruk av studentresponssystemer. Den enkleste metoden er rett og slett å bruke bokstavlapper. Man kan printe ut A4-ark med bokstaver på A, B, C og D. Deretter gir hver student et sett med disse bokstavlappene, slik at når man stiller et flervalgsspørsmål i undervisningen, så har alle studentene mulighet til å holde opp den lappen som tilsvarer svaret de ønsker å avgi. Hvis man har mulighet, så anbefaler jeg å bruke et litt mer avansert system, et digitalt system. Dette fordi digitale systemer muliggjør anonyme svar som studentene setter pris på, enkel datainnsamling og grafisk fremvisning av klassens totale svar. Innenfor digitale responssystemer så har man klikkere. Her er det mange forskjellige på markedet, og det kan godt hende at ditt universitet har en spesiell type klikkere. Alternativt så kan man bruke nettbaserte plattformer, slik som Learning Catalytics. Learning Catalytics er spesielt utviklet for bruk ved peer instruction, og har slik sett den beste funksjonaliteten som jeg har kommet borti når man ønsker å bruke studentresponssystemer. Det mest utfordrende dog hvis man ønsker å benytte seg av studentresponssystemer er ikke det tekniske, men det å lage gode spørsmål. Her finnes det mange spørsmål tilgjengelig på nettet, og i Learning Catalytics så er det nå flere tusen spørsmål som er lastet opp i et bibliotek. Men hvis du ønsker å lage dine egne spørsmål, så er rådet som følger. Spørsmålet burde være begrepsmessig fokusert, og ikke bare et faktaspørsmål. Når du har bestemt deg for hvilket begrep du ønsker å stille et spørsmål om, så tenk over din erfaring med hvilke misoppfatninger eller feil studenter pleier å gjøre i forbindelse med deres forståelse av dette begrepet. Distraktorene til spørsmålet burde inneholde disse typiske misoppfatningene eller feilene. Og deretter så handler det egentlig bare om å prøve seg frem. Prøv ut et spørsmål, se hvordan studentene svarer, og be dem om å argumentere for sitt svar i plenum. Fordi når studentene må argumentere for sitt svar, så er det noen ganger at man oppdager som foreleser at studentene faktisk har et veldig logisk svar, og kanskje det er ens eget spørsmål som ikke var så godt stilt. På den måten så får man til en god dialog mellom studenter og foreleser, som både studentene, men også foreleser, lærer mye av. Deretter så kan man beholde de spørsmålene som man har føler fungerte godt, mens man forbedrer eller forkaster de spørsmålene som ikke fungerte så godt. Dette er en læringsprosess ikke bare for studentene, men også for deg som foreleser. Så med det så ønsker jeg lykke til og kos deg med nye undervisningsmetoder.